Hei folkens, og velkommen til en helt ny video på min kanal, og en helt ny episode av Oppdrag Futt. Episode 47, vi begynner virkelig å nærme oss det runde tallet, episode 50. Vi skal straks gå inn i dagens episode, som blir en blanding av postkommentary pluss Squad Battles Rewards. Men før vi gjør det, så har vi fått en ny pakke fra våre samarbeidspartner Kickers, og der månedens tema er da coachingpakken, eller trenerpakken. Hvis du ikke vet hva Kickers er, så er det en fotballklubb for barn og unge, der du får fotballrelaterte pakker med ulikt innhold, som for eksempel i denne pakken, fløyte som du kan ha rundt håndleddet, et taktikktavle med tusj, infoskriv om fotballskole, og en gratis prøvepakke fra Kickers. Ny bok fra bokserien Tiny Timmy, to fotballkortpakker fra Panini, og til slutt, som alltid, Kickers-bladet. Hvis du synes noe av dere er så interessant ut, så ligger det en link ned i beskrivelsen der du kan bestille pakker fra Kickers, men selvfølgelig hør med foreldre først. Og da går vi inn i dagens episode der vi starter med post-commentary. Vi ser at vi har fullført en ny objektiv på Sanjolo her, som gjør at vi får da hennes 83-rated kort, som er det siste som vi på en måte trenger for å få fullført hele setet. Så herifra inn, så gjelder det med Division Rivals, og ja, ganske vanskelige objektivs da. Men som kan skje her, vi har også fullført en ny, hele setet på Future Stars Academy, Martin Ødegaard. Det at vi har fått det her 87-rated Martin Ødegaard-kortet, som, ja, det er utrolig kult kort å ha da, når man er norsk og sånn og sånn. Så, det tar vi veldig gledelig imot. Vi fullførte også en ny objektiv på Sanjolo, før vi også har fullført en ny objektiv her på Osimhen, og det gir oss da det her 85-rated kortet, som også for han er på en måte det siste før vi kan få tak i det for hele objektiven da, som er 88-rated, ja. Så vi fullførte enda en til her på Osimhen. Vi får en pakke med en sjelden spiller, da vi faktisk får en board, en spiller som har packet utrolig mange ganger i år, men fortsatt. En spillerpakke med en sjelden, så tar jeg ikke å si, ass. Det gjør jeg så absolutt. Så har vi fått en market matchup, eller toppoppgjør, der vi da har blant annet, som vi ser her, at vi har fullført Valencia og Atletico Madrid. Vi tar da sende inn det laget, og skal få da en pack etterhvert. Og ja, for så vidt ganske greie market matchup nok en gang, ikke så veldig vanskelig. Vi får da en board faktisk fra den packen. Det er dessverre bare pissig, men fortsatt en brukbar spiller å kunne sende inn i SPC-a. Så går vi videre til Chelsea Manchester United, som spilles da i kveld, for når jeg spiller inn i videoen her, og forhåpentligvis når videoen også kommer ut. Så vi sender inn det laget, premium gullspillpakke får vi der, og ja, vi får to nordmenn i Sander Berge og Martin Ødegaard, men ikke så mye annet bra. Så går vi videre til Başakşehir mot Besiktas fra tyrkisk liga. Fullføre en ny SPC der, uten at det ga oss veldig mye bra. Så har vi Aarhus mot Randers i dansk liga, der vi da sender inn det siste laget for Marky Matchup, som gjør at vi også da fullfører hele Marky Matchup-settet, og vi får da en sjelden elektrisk spillepakke for den SPC-en, eller dem SPC-ene rett og slett. Fra den pakken så får vi da en board argentinsk SDM, og det er da Banega, en ganske deadboard for så vidt, men uansett, vi får også en pakke Alcacer i Champions League versjon, som da har vel forlatt Dortmund, men ikke blitt transferet enda. Så har vi en Future Stars utfordring SPC, som selvfølgelig skal fullføres. Husker ikke nøyaktig hva for noen pakke vi fikk fra det, men det var i hvert fall en tradeball Prima Electrum spillpakke liten. Så fikk ikke så veldig mye bra der. Så har vi grindet litt objektivs her, fått masse XP som vi kan se. Først og fremst Squad Battles, spilt eller vunnet 60, eller scoret i 60 kamper, eller hva det var. Spilt mye Squad Battles med tanke på de objektivsene som har vært og sånn. Vi har også fullført uke 3 bronze, og uke 3 sølv, som gir oss masse XP, som jeg har sagt tidligere. Jeg vil så fort som mulig opp til nivå 30 for å få tak i Akanji, sånn at mainlaget vårt er virkelig på plass, og ja, da kommer jeg til å være fornøyd for en god stund før vi skal gjøre noen flere oppgraderinger med tida som kommer da. Så det gjør at vi går opp til da nivå 22, og da etterhvert også 23, for en prima gullspillpakke, der beste spiller Matip, så nok en ganske dårlig pakke.
Men vi får en ny SBC her i vinteroppgradering utfordring. Det var vel etter fredag klokka 7. Så vi fullfører den, sender inn laget og får da en gullspillpakke. Som ikke var så veldig bra som det kan skje. Så vi flytter oss videre. Der vi da også på fredag fikk en Erling Braut Haaland Player of the Month i Bundesliga. Var litt usikker på om jeg egentlig skulle fullføre den, for den var jo utrolig dyr. Altså SBC-en kostet 800k. Men jeg tenkte, når vi skulle spille weekendlingen, så hadde jeg lyst til å spille med litt andre spillere. Vi hadde nettopp fullført Martin Ødegaard sin Future Stars. Så jeg hadde veldig lyst til å kombinere dem to i weekendlingen. Spill med Ødegaard og da Braut Haaland. Og det endte vi da etter hvert opp med å gjøre. Vi måtte bare da fullføre Braut Haaland sin Player of the Month SBC. Fra første packen så fikk vi faktisk en inform som kanskje kunne hjelpe oss senere. Den gjorde vel ikke det, så vidt jeg husker. Men vi flyttet oss videre til den 87 rangerte SBC-en her. Det var for så vidt 287, men den her trengte ikke noe inform. Får ikke noe bra fra den packen her. Jeg håpet på at vi skulle få en del høyt rate av spillere som kunne hjelpe oss videre i SBC-en. Dessverre så gjorde vi ikke mye av det. Men her så sender vi inn igjen 84-kortet til Ødegaard. Tenkte at vi har ikke noe bruk for det, for vi skal ta vare på 87-en uansett. Vi skal ikke sende inn i SBC-en. Så da sender jeg heller inn en 84-rate av Ødegaard her da, for å beholde ratingen opp. Vi får en Javi Martinez. Han skulle i hvert fall komme til å hjelpe oss senere i SBC-en, når vi kommer til Bundesliga-SBC-en, tror jeg. Så går vi videre til 86 rangert her. Den andre 86, det var vel totalt 3 86 rangerte. Der får vi faktisk nok en board. Tror faktisk også Khedira hjelper oss senere. Jeg husker ikke nøyaktig om jeg sendte den inn. Men fortsatt en OK spiller. Ikke så veldig bra. Men her ser vi at vi har sendt inn Javi Martinez i den her. Og vi trykker på ja og sender inn nok et lag. Da er vi ferdig med den nest siste. Får fortsatt ikke så veldig mye bra fra packsene. Men her har vi da den siste som er Borussia Dortmund. Der vi måtte ha en Dortmund-spiller. Der bruker vi Paco Alcacer. Og sender inn han. Vi sender inn også 85 Ødegaard. Ikke 87-en. Legg merke til det. Det er ikke 87-en, ikke det beste kortet. Men 85. Vi har ikke noe bruk for de andre kortene. For vi har fullført objektiven uansett. Og her ser vi at vi har også fullført SBC-en til Erling Braut Haaland Player of the Month. Og vi får det her 89-rangerte kortet til Haaland. Ikke det beste kortet, han har jo en Future Stars, men det her er det nest beste kortet. Future Starsen koster jo sånn 2 millioner, så det her er jo litt billigere. Samtidig så er Future Starsen hans tradable da, hvis vi skal kjøpe på markedet, så litt forskjell sånn sett. Men, det her var slutten på postkommentarer-delen, da skal vi hoppe over på Squad Battles Rewards. Og her er vi da inn, jeg vil bare vise dere fort det laget jeg spilt med i weekendligen. Og det gikk faktisk overraskende bra i weekendligen også. Vi spilt med det laget her, jeg startet weekendligen med å ha Tolisso i stedet for Jadon Sancho. Så spilte jeg da 4-1-2-1-2. Fant fort ut at 4-1-2-1-2 ikke funket i forhold til metaen på det spillet her. Det var utrolig tungt å spille det. Vi vant i hvert fall 5 av 5 kamper med 4-1-2-1-2. Før jeg da gikk over til å bruke Sancho i stedet for Tolisso. Da gikk vi over til 4-2-3-1. Og det fungerte utrolig bra. Jeg vet ikke hvordan jeg endte opp med denne rekorden, men vi spilte faktisk totalt 19 kamper, kom opp på gull 2, og da kunne dere regne selv. Vi endte opp med rekorden 17-2. Det er noe av det beste jeg har gjort i weekendlig i år. Dessverre så spilte jeg ikke videre, det burde jeg selvfølgelig ha gjort. Veldig godt fornøyd med prestasjonen uansett, veldig godt fornøyd med Haaland og Ødegaard for så vidt. Vi kan vise for så vidt statsene vi hadde med dem. Haaland har 19 kamper, en av Division Rivals og så er 18 i Foot Champions. Men på 19 kamper så hadde han i hvert fall 17 mål og 8 assist, og det synes jeg er rimelig solid. Mens Ødegaard på sine kamper har 12 mål og 15 assist. Så da får vi gull 2 rewards på torsdag også, men før den tid så har vi Squad Battles rewards åpne også, så jeg håper vi kan tjene litt røy coins på det. Vi brukte en del coins på Haaland, så jeg håper at vi kan tjene inn litt røy coins her igjen nå. Vi ender opp på da Elite 1 nok en gang. Jeg har vært flink med å grinde Squad Battles de siste ukene, og det har på mange måter lønt seg. Vi har tjent veldig mye coins på det. Så vi får da en drakk den gangen her, og vi får 2 sjeldne megapakker. Vi får også 30 000 coins. Så da skal vi være rett i underkant av 200k. Winter Refresh, vi har litt forskjellige ting som er ute i packs, så det har vært kult å få noe av det. Vi får bare krysse fingrene og hoppe på det beste. Se om vi klarer å få noe bra.
Første packen er heldigvis en board. Vi får en inform som det ser ut som, men det er ikke noe walkout. SOM fra Australia, det kan jo umulig være noe bra. Vi får også en Mares og Visca, så vi får to boardspillere. Så tar vi vare på spillerne her. Nei, ikke så bra pack, men helt greit. Vi håper at den neste packen kan være bedre, så vi krysser fingrene for det. Please, EA. Gi oss noe bra her nå. Høy verdi. Det er board. Come on. Nei. Ikke noe walkout. Chile. Vervidal da. Nei, Aranguiz. Dessverre. Så, ja. Vi får ikke så veldig mye bra, men det var en chill uke med Squad Battles. Selvfølgelig, vi skulle gjerne fått noe litt bedre, men det får nå være sånn denne gangen. Men det her var slutten for denne episoden. Jeg håper du har likt denne episoden av Oppdrag Futt. Ta i så fall, legg inn en like. Trykk på abonner hvis du ikke har gjort det. Jeg vil også anbefale å trykke på bjella, så blir du varslet når nye videoer fra meg kommer. Så snakkes vi igjen da. Ha en fin dag videre. Ha det bra.